Oceana kunst- og kultursenter ligger vakkert plassert i Os kommune, ved Bjørnafjorden, 30 kilometer fra Bergen. Oceana ble åpnet for publikum sommeren 2011. Oceana er reist til et kulturhus på 5800 kvadratmeter, og rommet mellom annet en fleksibel konsertsal med seteplass til mer enn 500 publikummere sittende i amfi. Den samme salen kan nyttes til banketter og konferanser, eller til et stående konsertarrangement med plass til mer enn 1100 personer. I tillegg har Oceana restaurantområde, galleri Velve og den imponerende kunstsamlingen til Per Grieg senior, også kallet Grieg-samlingen. I Oceana finner du også mindre lokaler som er vel egnet både til merkedager, firmafester og til kurs og seminar. Ikke langt fra Oceana finner du hoteller Solstrand og Bjørnefjorden Gjestetun. Transportsambandet til Bergen er godt, både med bil og buss. Oceana er tegnet av arkitekt Andreas Grieg og har allerede vunnet flere priser. Mellom annet ble kåret til årets bygg i 2011 og fikk tildelt prisen for årets klimatiltak, kommune, samme året. Oceanas plassering er en dryg halvtimes kjøring både fra Bergen og Flesland flyplass, og med nærlegg til to gode hotell, gir huset velegnet både som kulturarena, for firmautflukter og gruppearrangement av mange slag. I Oceana kan du få gode kulturopplevelser i kombinasjon med vakker natur og storreis utsikt imot Tysnesfjellet, Hardanger og Folgefonna. Her kan du også få nyte kunstutstillinger i kombinasjon med gode matopplevelser. Vi ønsker velkommen til store og små opplevelser sammen med oss i Oceana.